Hei og velkommen til deg, Bjarne Bergvik. Du driver et selskap som handler om læring, Institute for Learning Organization, og du holder til både i Porsgrunn, Italia og Mexico litt grann. Men fortell litt, hvem du som menneske, Bjarne? Ja, jeg blir straks 68 år og gift med en dame fra Mexico. Vi har to sønner som begge jobber innenfor forskning. Opprinnelig så jeg fagarbeider. Jeg startet min på en måte, karriere i Gåsøen som mekaniker på Hydro på Herøya for mange, mange år tilbake. Og var med på den reisa som den store endringen som skjedde i Hydro fra liksom det gamle Hydro. Veldig mye fokus på sikkerhet, så jeg havna inn i den opplæringen på sikkerhet i Hydro. Og det var en total endring i både måten å lede på og ikke minst måten å lære på. Så den var jeg med på 80-tallet, og på 90-tallet så begynte jeg å jobbe med kontinuerlig forbedring som fasilitator og koordinator for det som foregikk i det som da het Hydro Agri, som da het Yara. Så jeg var med på hele det løpet der, og det var egentlig, vi var ganske tidlig ute, så vi hadde ikke så mye litteratur og veldig lite tilgjengelig på norsk, så jeg begynte å skrive bøker, så jeg skrev min første bok, lærebok da, som ble gitt ut i 1995. På norsk og senere på engelsk. Opplæring av veiledere eller interne konsulenter innenfor kontinuerlig forbedring. Og siden har det blitt 7 nye bøker, så nå jeg akkurat ferdig med en bok da, som handler om Obeya. Og som egentlig er ja, kort fortalt et visuelt rom for systemforståelse og læring. Og som på en måte representerer et veldig stort sprang i måten å tenke arkitektur for samhandling og samarbeid i alle typer virksomheter. Så har jeg, som sagt, havnet litt i Italia, og det litt av bakgrunnen for at jeg har jo litt italiensk familie. Men de havnet her for 13 år tilbake, fant en gammel nedlagt vingård. Som vi kjøpte og har restaurert bygningsmasse og sånt. Det var et slags pensjonat, da, men det, min idé var jo egentlig å kombinere det å kunne drive litt landbruk, litt turisme med den jobben min. Så veldig mange av mine studenter har jo vært her opp igjennom året, og vi har hatt seminarer, 2-3 seminarer hvert eneste år. Og i år skal vi ha 3 seminarer, et forskningsseminar som begynner nå i mai, som handler om et prosjekt som jeg har kalt for ALIOS, som betyr akselerert læring i organisasjoner og samfunn. Altså hvordan vi øker læringshastigheten også kollektivt. Det er et samarbeid mellom mange forskjellige akademikere, praktikere, folk i næringslivet og også internasjonalt, så det skal vi ha her i mai, og i juni skal vi ha et seminar på Obeya, som vi har kalt for Obeya Symposium, som det kommer folk fra hele verden. Og i august skal vi ha et seminar på system, det er noe som vi kaller System Thinking Week, og som er en uke i samarbeid med Cabrera Research Lab i Boston, rundt det her med systemtenkning og tenkebevissthet. Så det foregår en god del, og jeg har jo, når jeg slutta i Hydro rundt århundreskiftet, altså rundt 99-2000, så begynte jeg å jobbe med, jeg havna i Midtøsten faktisk, i Toyota, verdens største Toyota-forhandler i Midtøsten, og jobba med dem og kjenne på en måte den Toyota litt fra innsida, i måten de tenker på. Så kom jeg tilbake etter noen år og jobbet med undervisning på Høgskolen i Bergen i mange år. Så først så startet vi et kurs på kvalitetsledelse som har hatt noen 100 studenter, så fulgte vi opp med et studie
15 studiepoengs studie på Lean og lærerorganisasjon. Og nå jobber vi med et nytt kurs. Egentlig så har vi kjørt en pilot på det som heter Triple L, som går veldig mye på det med lærende organisasjon og systemtenkning. Så, og jeg har jo skrevet disse lærebøkene som vi bruker da, pluss at vi har mye kontakt med forskere. Vi prøver å være ganske ubeskjedne og bare banke på døra der vi finner, hvis vi finner flinke folk, enten de befinner seg i Midtøsten eller i USA eller hvor de måtte være, så banker vi på døra og sier hei, kan ikke vi samarbeide og lære sammen? Så det har vi gjort. Så det siste prosjektet mitt nå, det har egentlig vært en slags doktorgrad da, med Cabrera Research Lab i Boston, som heter System Thinking 900. Og som tilsvarer doktorgrad, men det er ikke en ordentlig doktorgrad, selv om amerikanere har begynt å kalle meg Dr. Vik, men så er jeg ikke det. Så det vi har gjort, det er å ta systemtenkningperspektivet og all det vi vet nå om tenkning og tenkebevissthet. All den forskningen som har foregått nå i de siste 3-4-10 årene egentlig, enormt mye, vi vet mye, mye, mye mer om hvordan huet vårt funker da, enn vi gjorde for bare noen få 10 år tilbake. Og som gir en, på en måte et helt nytt perspektiv på hvordan vi utvikler organisatorisk læring. Som jeg bruker da, altså det perspektivet eller den måten å tenke på, systemtenkning, bruker jeg da i når jeg ser på kraftpolitikken, eller når jeg ser på en organisasjon, eller jeg ser på familierelasjoner, eller hvor det måtte være, så kan du bruke veldig mye den samme måten å forstå verden på, som at virkelig verden er jo systemer som består av sammenhenger som er gjensidig påvirkbare sammenhenger som virker over tid, og som og hjernen vår er jo også et system, så tenkning er et system, og det jeg jobber med, det er jo veldig mye av hvordan vi kan kalibrere eller tilpasse vår egen bevissthet, våre egne mentale modeller til mest mulig til hvordan virkeligheten egentlig fungerer. Så vi mennesker er jo biast, altså vi har masse skjevheter, altså hvordan vi ser verden rundt oss er jo preget av hvordan hva slags trosystem vi har og masse illusioner vi går rundt og bærer på, og det gjelder ikke, det gjelder alle, altså absolutt alle med to streker under svaret er så det som heter på nynorsk biased, altså som har tenkeskjevheter da. Og det, bevisstheten rundt disse tingene her, gjør at vi kan åpne helt nye perspektiver på læring. Så det er jo det siste prosjektet som jeg har jobbet med nå, som oppfølging av det STML 900-programmet, som et forskningsprosjekt som jeg har kalt for Alios, som jeg nevnte i sted. Og som vi kobler sammen flinke folk på tvers. Så det er veldig spennende å være midt i det skal jeg si, stormens øye der, det er et privilegium. Det er kjempemoro. Fantastisk. Fantastisk. Altså jeg kommer til å legge de videoene under, sånn at folk kan virkelig sette seg inn i dette med de konseptene dine da, som du presenterer, men noe av det du sier ofte er dynamisk prosess med kontinuerlig forbedring. Jeg liker det så godt, for jeg er jo blant annet gestaltterapeut, og vi snakker om prosesser, og vi snakker om ressurser, om å se det som er, altså fenomenologien og eksistensialismen. Så det er veldig mye her som, det passer helt inn, det er musikk i mine ører når du snakker, og jeg er opptatt av hva som virker og hva som ikke virker. Det må vi liksom akseptere, det er noen ting som ikke virker. Vi snakket jo første gang sammen i Venezuela i et bryllup for mange år siden, og da skjønte jeg at jeg må jo bare snakke med deg mer, og så var det nære på når du var i Bergen en gang, men vi fikk det ikke til. Men nå er tiden inne. Nå skrev du om det grå skiftet, og vi har jo altså, det heter jo det grønne skiftet, men kan du fortelle litt om dette? For du skrev et veldig bra innlegg om at gradvis ødelegges naturmangfold i verden, og så videre. Nei, du kan si, tenke på en måte, altså den beste læremesteren for å forstå system, det er jo naturen.
Og vi jo en del av den også, ikke sant? Og det å, og naturen består jo av relasjonelle sammenhenger som virker og som endrer seg hele tiden, men som på en måte ubalanse og balanse. Hvis du tenker, bare tenk årstider, eller du kan ta en elveløp, eller du kan ta din egen kropp, ikke sant? Alt det her jo systemer. Og det måten vi forstår de systemene på, er helt avgjørende for å gjøre riktige valg, altså å gjøre minst mulig feil. Og desto mer vi ikke forstår av systemet, og desto større er sjansen for å gjøre feil. Og det ser vi jo i veldig stor grad nå i politikken, for eksempel, at veldig mange politikere ikke forstår de systemene de driver og styrer. Og så prøver de å gjøre mottiltak, ikke sant, hele tiden, og sette inn ting som skal virke, og så virker det ikke. Og det ser vi i barnevernet, vi ser det i skole, vi ser det i innenfor natur og miljø og det grønne skiftet, såkalt. Og dette er egentlig veldig alvorlig, for at, hvis vi ser på vi mennesker, da, nå har vi 8 milliarder i den slekta, menneskeslekta på jorda, og det er veldig lite som tyder på at jorda i stand til å takle det over tid. Og det betyr at den jorda vi lever på, den kommer til å overleve, men vi kommer ikke til å overleve. Fordi at systemet er ikke bærekraftig, som det heter. Og det her grønne skiftet er jo ikke et grønt skifte i det hele tatt. Og mitt poeng er jo at det er bedre å forstå hva som faktisk foregår. Altså, desto mer vi greier å tilpasse hodene til hva som egentlig skjer. Og det er derfor jeg skrev det innlegget om det grå-grå skiftet. Altså, det grønne skiftet er et grønnvasket grått skifte. Det som foregår er selvfølgelig veldig fokus på utslipp av CO2, da, som er en såkalt drivhusgass. Men det er jo, CO2 er jo en naturlig en del av naturen, men det er klart store mengder kan føre til at du får oppvarming, som FN nå er veldig fokusert på. Men hvis du ser på hele systemet og hvordan systemet virker, så ser du at ting går sakte, men sikkert i feil retning. Og det ser du på for eksempel naturmangfoldet. Hvis du tar utgangspunkt i videoer for eksempel av som går på internett, så ser du ligger masse forskningsmateriale som viser at vi mister biodiversity. Altså bier, alle mulige insekter og planter og dyr. Vi mister masse av det her hvert eneste år. Og så ser vi tilbake til for eksempel i Porsgrunn og Grenland, hvor jeg bor, da skal de bygge et svært Google-senter. Som ikke er det som foregår i Google, er ikke noe som foregår oppe i en sky, det er svære datamaskiner som bruker enorme mengder med strøm, som er helt avhengig av en ekstreme mengde med elektrisk kraft for å fungere. Og det er jo en gigantisk maskin som på en måte produserer reklame for mer og mer forbruk. Så bare det som absurde som foregår oppe i skauen i Skien, at vi mister masse skau, at det bygges, det skytes og bygges og sånn. Og det skjer over hele Norge og det skjer over hele verden. Så mitt poeng er at folk må våkne og forstå at dette går veldig gærent. Så hvis vi fortsetter den der forbruksveksten, da, så vil det ende opp med at våre barn og våre barnebarn ikke har noen framtid. Altså, for meg som er 68 år, så er det ikke noe stort problem, men for mine gutter og mine barnebarn, altså to jenter, så er det et veldig stort problem. Så jeg er... Så litt av poenget med det innlegget var å få litt folk til å åpne øya litt og forstå hva som faktisk skjer, og at det grønnvaskinga som de driver med nå, at alt skal være grønt og sånn, det er bare noe, det er som å pudre, som i gamle dager i Porsgrunn så heter det, du kan pusse en dritt i en skinne, liksom. Men det er jo virkelig ille det som skjer, og 80-90% av politikerne er med på det, narrespillet da, som foregår. Og hvis du begynner å se på fakta på bakken, da, altså Davos-møte for eksempel, hvor veldig mange av de rikeste menneskene i hele verden og sentrale politikere og sånne møtes en gang i året oppe i en
fjellby oppe i Schweiz, ikke langt herfra. Så kommer det altså 400 jet, private jetfly. Ikke sant? Og det viser han nå, hvis du ser på anerkjent statistikk, så det de rikeste av de rike mennesker i verden, så 1% som det ofte blir kalt, de blir bare rikere og rikere. Så de tjener penger på alt. De tjener penger på krigen i Ukraina, de tjener penger på pandemien som vi hadde for noen år tilbake. De tjener penger på, ikke minst nå, putter masse penger inn i vindkraft og kraftproduksjon. Og alt dette her skal bare være drive for mer og mer å få det her maskineriet og tjene mer penger. Og som forbruker av ressurser som knappe. Altså vi har bare en klode. Vi kan ikke oppføre oss som vi har to. Og vi har i hvert fall ikke råd til å sitte og ha en superrik overklasse som møtes i Davos og andre steder, og som skal prøve å frelse oss. Vi skal på en måte, vanlige folk skal tilpasse seg en såkalt grønne skifte, men vi skal fortsette å være både kunder og grønne forbrukere og så videre. Så det her, kall det narrespillet, må avsløres. Og det mer vi greier å avsløre, slik at folk skjønner hva som faktisk skjer, vi i stand til å gjøre bedre valg. Og jeg mener ikke bare det politiske å velge det riktige politiske parti, men gjøre viktige valg i sine egne liv også. Hva de ønsker å prioritere og bruke av ressurser, for eksempel. Og det masse som skjer, som også positivt. Altså her i Italia, i nabobyen her, det en veldig aktiv bevegelse som heter Slow Food. Startet her for en del år tilbake, noen eldre, eller ikke eldre, men godt voksne jenter som ble drittsure på McDonald's og de her fastfood-greiene. Og så tenkte jeg, nei, vi lager en bevegelse for Slow Food. Og da etablerte de kontakt med lokale produsenter, lokale bønder, lokal tradisjon, kortreist mat. Og det en stor bevegelse her i Italia, blant småbønder og i lokalsamfunn, sånne ting, som viser at det går an å bygge opp en motkraft mot det her enorme, destruktive systemet, som du kan kalle det kapitalistisk system, eller hva du vil, de spiller det. Også en mental modell, men i forhold til å gjøre og utvikle menneskesamfunn, som mer bærekraftige, som mer i stand til å leve i pakt med det kloden tåler, da, for å si det sånn. Så det var, liksom, det var en lang forklaring, men det var litt vitsen med mitt innlegg i, som jeg kalte det, grå skifte. Da. Jeg har oversatt det på engelsk og lagt ut noe på Medium i går, så jeg kan sende link til en engelsk versjon også, hvis det noen som vil ha. Ja, kjempefint. Ja, for det er jo det som... Ja, vi er begge fra Telemark, sånn at jeg kjenner jo til veldig godt det prosjektet i Skien. Det har jo fått mye kritikk og sånn, men også dette med vindkraft da, som de for eksempel vil ha i Lunde mot Rangedalsheia. Det er veldig mye uberørt natur, og folk har noen små enkle hytter der og setter stor pris på det. Jeg har noen i familien som vil få hele området sitt helt ødelagt, fordi at når de kommer med den vindkraften, så er det en fordervelse av natur. Det er ikke å ta vare på naturen. Så det grønne skiftet, altså det er en ødeleggelse av naturmangfold, av skog, av noe av det mest uerstattelige vi har. Da. Så både i Skien og så er det at så er det en tre stykker, da, vet jeg, noe med, som vil få masse penger for dette. Og da er liksom penger det som er driveren, mens de vanlige menneskene som vil miste noe helt uerstattelig, de har ingenting å si. Eller det blir for overveldende, de orker ikke å protestere eller gjøre opprør. Byråkratiet er så tungt, og så er det denne, nei, vi har ikke penger til noen ting, vi har ikke penger til skole, ikke til helse. Altså folk blir jo helt fortvilet, de gir opp før de har gjort noen ting. Så det er jo derfor jeg... er opptatt av å formidle kunnskap fra de som ser og forstår dette, og ikke minst ha mot til å kanskje bli upopulær. Da. Fordi at politikere de er opplært i å kommunisere på en sånn måte at de kan fortelle noe, så det virker veldig troverdig, og så er det kanskje blank løgn.
Og vi ser jo også det, hvordan regler og lover ikke holdes av de som skal være forbildene våre. Og det har heller ingen konsekvens. Om det jukses på eksamen, det plagiat, eller om det regler da. Mens det blitt mye strengere straffer, høyere bøter for oss alle. Og det virker som ikke det empati, medfølelse i forhold til hvis noe brytes da. Så ting snudd opp ned. Jeg tenker på den bakvendte landvisa som ble skrevet for lenge siden. Sant? Og det det, det viktig, for at det veldig mange som har den følelsen at det noe fundamentalt gærent som i ferd med å skje. Men så går vi med en forestilling om den norske modellen og det norske demokratiet og så videre. Så vi lever litt i fortiden, mens egentlig det som skjer nå, det veldig dramatisk. Og det jo ikke sånn at vi sitter noen sånn onde politikere bak i noen bakkammeret og planlegger masse jævelskap. Det jo ikke sånn det foregår, men det et system som utvikler seg gradvis i en helt bestemt retning. Og du kan tenke at det her, disse vennene som, i Drangedal som har solgt grunn nå for å få... de får inntekter fra den her vindgreiene sine, ikke sant? Og det skjer over hele verden, ikke sant? For de store kapitalgrupperingene, de kjøper opp fra små kommuner i hvor som helst. De møter da et tilbud om utbygginger, hyttetomter og alt mulig rart. Men hvis du ser summen av alt det her, så beveger det seg gradvis i en helt spesiell retning. Og hvis du begynner å lage den linja og altså se på hvor den retningen fører oss, så fører oss lukt et sted hvor vi ikke har lyst til å være. Altså, og før eller siden så kan det skje at du får det som kalles tipping point, eller et vippepunkt da. At plutselig så går det gærent, ikke sant? Tenk deg at du sitter i en båt, ikke sant? Og det her for å ta en sånn basic systemtenkning, du sitter i en båt, og den båten jo et system, den vagger frem og tilbake, ikke sant? Og så vagger den en side, og så får den motkraft, og så vagger den andre side, så motkraft. Og sånn det hele tiden. Og desto mer du vagger den, desto mer bølger skaper du. Men på et tidspunkt, hvis du kommer over et visst punktum, så skjer det en stor forandring at båten tipper rundt, ikke sant? Det det som den magiske vendepunktet. Så mens du står der og vagger frem og tilbake, tror det her går bra, men på et eller annet tidspunkt så kommer det ikke til å gå bra. Og det det som frykten nå, hvis ikke folk våkner, faktisk. Og Google Center i Skien bare en av tusenvis, hundre tusenvis av sånne prosjekter som foregår rundt omkring på den samme kloden som alle sammen bor på. Ja, så, men denne mentaliteten... Mitt håp da, det jo at det flere... Flere folk, jeg snakker jo med alle mulige rare mennesker, ikke sant? Altså folk som i familien min har jo flere som stemmer høyre, ikke sant? Og som også veldig frustrert. Og vi har mine gamle kollegaer på Hydro, og det jo veldig mange arbeiderpartifolk, og som gjør en kjempeinnsats innen fagbevegelsen, i kvinnebevegelsen og overalt. Det bra mennesker som jobber for ting de tror på. Men de på en måte en del av den samme båten, samme som driver i den retningen som egentlig ingen vil. Det derfor på et eller annet tidspunkt at det må komme en motkraft da, som blir sterk nok til å snu det her, den supertankeren. Ikke sant? En supertanker vanskelig å snu, men den ikke umulig. Det har vært gjort før. Ja. Nå kjente jeg motivasjon når du snakket om det. Fordi jeg kjenner jo at til og med jeg kan bli litt oppgitt, miste litt motet, for jeg synes jeg ser at det i mikroorganisasjoner og grupper også en tendens til det samme. Altså at det gjerne de som tar ledelsen, de som tar ansvaret, ofte vil ha kontroll og makt på en sånn måte som bryter ned det som egentlig intensjon. For eksempel samarbeid, utvikling, at vi skal få til noe som virker, vi skal skape noe, alt fra liksom nedi, vi skal bli kjent, vi foreldrene, vi skal for barnas skyld, vi skal skape noe, det kunne vi jo utmerket godt gjort alle sammen, for vi har ressursene, men vi blir mye sterkere sammen. Men så det gjerne da noen som sitter og sier, nei, pass på hva du sier,
Altså det en dømming da, på at noen tror eller innbiller seg at man tenker eller tror noe som feil, feil og rett, altså det blir satt i båser, mens jeg snakker med alle mulige personer, jeg også. Jeg har jo vært terapeut i over 20 år, så jeg var veldig bevisst på og fikk også muligheten til å bli kjent med mennesker som stemte hele spektret av partier, og jeg kunne forstå alle sammen. Så til slutt så for meg så kollapsa det politiske systemet. Jeg synes bare det var dårlig da, at de ikke skaper og bygger opp noe, sånn som du lærer bort så fint. Men de bare står og diskuterer, og så blir det mer og mer avstand, mer og mer aggresjon, og mer stress. Og så folk flest orker ikke det. Sant? De går under radaren, og så snakker de om mindre og mindre ting, som egentlig de skulle gjort, fordi at det er så viktig. Ja, der peker du på noe som veldig viktig, og det jo det her, den her veldig sånn antidemokratisk tendens med å stemple folk. Med det kalles også kanselleringskultur, da, som har vært veldig sterk nå i mange land, egentlig. Og som har blitt sterkere og sterkere i Norge også, slik at det mange stemmer nå som ikke kommer fram i det hele tatt i de hovedstrømsmediene. Man kan være enig eller uenig med disse sterke stemmene, da, men det bekymringsfulle jo at de blir kanselert. Altså, de kommer ikke fram. Og jeg så nå Jeffrey Sachs, for eksempel, som en tidligere toppdiplomat i USA og jobbet for flere amerikanske presidenter, og en god venn av Gro Harlem Brundtland og Jonas Gahr Støre og norske politikere har vært en av de store stjernene politisk på en måte på den politiske himmelen i mange år. Han mener nå annerledes ting om den geopolitiske situasjonen. Han veldig uenig med den hovedstrømsmediedekningen i det som kalles for dypstaten da, i USA, altså det som maktapparatet i Washington. Og nå kommer ikke han fram noen sted. Han selvfølgelig kanal på YouTube, men han slipper ikke til i noen hovedstrømsmedier. Han blitt totalt svartelista. Og det en sånn type tendens som veldig skummel, og vi sitter og kritiserer Putin og Russland for autokrati med rette, absolutt. Det veldig sånn ensrettet type samfunn. Men sannheten at vi blir mer og mer likt. Vi blir mer og mer lik. Det, også det russiske systemet at det blir ensretting politisk innenfor et ganske snevert område. Og blant annet i det grønne skiftet et område. Debatten i forhold til riktige gærne medisinering i forbindelse med pandemien, for eksempel. At hvis det var leger, og det var tusenvis av leger som var uenige med Pfizer og de store, ikke sant? Men de har plutselig blitt sånn antivaksine, og de har blitt puttet inn de har blitt kansellert. Og tilsvarende nå i debatten rundt det som skjer i Ukraina, som en veldig fryktelig, fryktelig alvorlig situasjon, hvor på en måte altså det ingen stemmer som nå bærer fram fredsalternativet til fred. Det bare mer og mer våpen, og den Stoltenberg og den gjengen rundt NATO har gått fullstendig bananas. Nå skal vi da bruke 600 milliarder kroner i Norge på å ruste opp en masse penger som kommer til å utrolig pengesløsing til et maskineri som egentlig så destruktivt som det overhovedet går an. Ja. Og da betyr ikke miljøet noe. Vi må ikke kjempe i forhold til folk som på høyre sida eller venstre sida eller hvor det måtte være, men de må stemmene må komme fram. Det må være høyt under taket, og vi må oppfordre og utvikle menneskenes evne til å være kritiske og utvikle sin egen et mer dypere forståelse på hva som faktisk foregår. Ja. Ja, og dette med den krigen, altså, jeg tenker det ingenting som viktigere enn menneskeliv. For all del, også naturen også, for å følge det som liksom essensen i det grønne skiftet egentlig, da, det som folk skal liksom tro på, så jo det helt sant, det at naturen,
Det det viktigste vi har, men da må vi gjøre alt vi kan for at ikke det ikke krig på jorda, for det jo forferdelig. Alt blir ødelagt. Det jo så mye gift, og ja, det helt forferdelig. Men jeg stiller jo spørsmål, og til og med det jo provoserende. Men så hadde jeg et spørsmål der som jeg stilte noen mennesker, og det gjaldt logikken, rett og slett. Fordi at da var de på den ene siden, dette gjaldt i min kommune nå, Askøy, utenfor Bergen, og Bø i Telemark, som jeg kjenner godt til. Vi pendler litt mellom der vi da. Og jeg har begge lokalavisene, så jeg så, det så likt. Og da legger de ned skoler, og så tar de inn masse ukrainere, og veldig stolte av hvor mange ukrainere de kan ta inn. Så de bekymret for mobbing, og at folk ikke bryr seg, at ikke folk stiller opp på dugnad, og tar vare på lokalsamfunnet. Det helt likt disse to stedene. Og så stiller jeg spørsmål til mennesker som i systemene, eller jobber i byråkratiet, skolene og forskjellig, om, men hvordan kan de legge ned disse skolene? For eksempel Folkestad skole da, opp mot der vi har hytte på Velifjell. Den skal de legges ned. Jeg har trent der, jeg har vært der. Det en veldig fin skole med gymsaler og natur rundt. Og, den skal de legge ned. Så spør jeg, hvorfor legger dere den ned når dere trenger jo mye mer skoler? Fordi at det kommer så mange nye til kommunen. Og da får jeg svar som går på det å dømme. Altså, de hører ikke spørsmålet mitt, at det er ulogisk. Det kunne en førsteklassing, en femåring, fireåring skjønt. Dette går ikke ihop. Men da går det. Nei, det har vært for dårlig, der har det ikke fungert. De dømmer det da liksom som ikke bra nok. Så da skal de legge ned noe, og så sparer de kanskje en million på det. Sant? Ingenting i den store sammenhengen. Og sånn, og så da med de vindmøllene, hvorfor skal dere ødelegge? Altså det virker jo ikke. De jo farlige. Samme der. De forholder seg ikke til spørsmålet. Og til og med på toppen. Men der har de gjerne en agenda på toppen da. For at der, det har jo vist seg nå med legemiddelindustrien. Så nå kom det jo fram i mediene nå at nå i Norge så har de tatt imot mangfoldige millioner for å promotere og holde kurs for de forskjellige, en som fikk 4 millioner for å promotere en slankemedisin med masse bivirkninger, skjent. Og så kommer det frem, og så folk, jeg tror det blir, hva skal vi gjøre, Bjarne? Du som er opptatt av forbedring og utvikling og i det hele tatt. Nei, jeg må ta et eksempel, for det. Vi har, jeg kjører et kurs nå som heter Triple L, og som på systemtenkning. Og den første L-en jo fordyping på lean. Altså det å tenke prosessforbedring, da, som vi bruker det uttrykk som du hadde i stad, Linda. Og det andre læringskultur, altså hvordan du bygger en kultur for at organisasjonen hele tiden utvikler bedre og bedre kunnskap. Og den siste L-en lærende lederskap. Derfor har vi kalt det triple L. Og da har jeg studenter som ledere for kommuner, for bedrifter, ganske store og viktige bedrifter i Norge. Og la meg ta et eksempel, altså og det her jo veldig flinke folk, altså, og med ulike politisk bakgrunn, men med godt hjerte og veldig klart at de ønsker å utgjøre en forskjell. Og det som felles for alle disse virksomhetene, det at de jobber med bare deler, altså du skal forbedre en kropp, du kan ikke liksom, du må tenke hele kroppen, ikke sant? Og en skole en del av et helhetlig system, ikke sant? Og hvis vi tar på en kommune da, vi har et par studenter fra den kommunen, Gjesdal kommune, som en veldig, veldig bra lean kommune i Norge, kanskje en av de ledende, virkelig har utviklet en sterk forbedringskultur, men de har altså da en overgang fra barnehage til skole, vanlig og ordinær skole, hvor de bruker 35 millioner kroner på ekstraundervisning. Sant? Altså det en systemkostnad, det en kostnad for en feil i systemet. Og så kan du si at de menneskene som sitter og jobber med barnehage, og de som sitter og jobber i barnehage hovedutvalg for skole, og de som sitter i det forskjellige, alle de gjør så godt de kan. Det jo ikke det som problemet. Det bra folk i dårlige systemer.
Og min mentor da, Derek Cabrera, han sier slutt å løse problemer før du skjønner systemet. Og det det litt av det vi prøver å gjøre nå i det studiet som vi har, nemlig å bygge opp en obeia, altså et helhetlig rom for å se på hele systemet, og se hvordan de forskjellige deler av systemet henger sammen. Og sannsynligheten for at det å legge ned Folkestad skole for eksempel, kan få en negativ konsekvens som et annet sted i systemet er ganske stor, ikke sant? Fordi at man gjør da det, man skal spare den ene millionen, og så får man kanskje 2 millioner i ekstra kostnad på et annet sted. Uten at jeg kan uttale meg om det eksempelet fra Bø, da, men det betyr at hvis du ikke forstår systemet og jobber helhetlig med systemforståelse og ser på hvordan ting henger sammen, så er sjansen for at du gjør feil veldig stor. Og det jeg prøver å få til gjennom det studiet vi kjører nå, det er jo at systemtenkning, slik at du gjør mindre feil, altså vi mennesker gjør feil, men vi kan gjøre mindre og mindre feil, og gjøre flere og flere riktige beslutninger, ikke sant? Det er som i livene våre, ikke sant, så gjør vi av og til dumme ting, som får stor konsekvens et langt senere tidspunkt i livet, ikke sant? Men hvis jeg hadde visst det, hadde hatt bedre kunnskap på det tidspunktet du gjorde den feilen, så ville du kanskje unngått det, ikke sant? Og det er jo det veldig mye handler om. Så kunnskap, som en av de guruene som jeg har fulgt gjennom mange år, Dr. Deming, som gikk over i evig jaktmarker i 93, han skriver det finnes ingen erstatning for kunnskap. Altså det er jo det vi må jobbe med, å vite mer og få dypere forståelse og gjøre mer og mer riktig og mindre feil. Og eksempler med Folkestad, og eksempler med Google, og eksempler med disse her mastene, monstermastene i Drangedal, eller de 35 millioner kronene i Gjesdal. Alt er knyttet til en mangel på systemforståelse. Og selvfølgelig også at det finnes interesser bak her, altså finansielle interesser, som driver dette her i en helt spesiell retning. Mm. Når det gjelder Folkestad da, så vet jeg at for de jobber jo i forskjellige etater, ikke sant? Er det skole eller utdanningsetaten da, som tenker sitt på sin begrenset måte, med all respekt så blir det jo det, for det er inne i det systemet. Så da tenker de ikke på det som helt sikkert kommer til å skje, som folk flest skjønner. Det er at de barna som skal komme seg fra Folkestad skole, de må da ha en stor skolebuss, i stedet for nå så er det en sånn taxi løsning til de som trenger det eller har rettigheter til det. I tillegg så må det bygges en sykkelvei, for at den er jo livsfarlig, den er så smal den veien da. Og så vil det selvfølgelig bli utfordringer, fordi det blir så mange unger som de trykker sammen. Og det også er jo et stort problem da. Men jeg har et eksempel fra Bergen, når vi hadde et bygg der i Ibsens gate opp mot Haukeland. Så hadde jeg det litt gøy med systemene, ja da. For at de er jo delt opp. Jeg ville at det skulle bli gangoverfelt, og det skulle bli litt bedre på en sånn parkeringsplass bak der. Så etter hvert som jeg jobbet med den saken, med glede. For jeg må ikke gjøre det med liksom frustrasjon, men jeg liksom, ok, nå sender jeg et ordentlig brev her til Veivesenet og til Bergen kommune. Og så etter hvert så sier jo de, ja, du må snakke med den og den og den. Å ja, tusen takk. Da fikk jeg et nytt navn, en ny e-post. Og så hver gang jeg gjorde noe på den saken, så tok jeg på kopi. Så det ble jo en hel gjeng. Og for det første, tenk på sløseriet av tid og penger og lønnsmidler til disse personene som sitter med en sånn fillesak. Og midt i prosessen så hadde de masse folk der som målte hvor fort kjører folk der, hvor mye, bare for at jeg ønsket et gangoverfelt som var helt logisk. Det var liksom 2 kilometer fra krysset til toppen av Haukeland der. Og så fikk vi brev. Nei, vi kunne ikke ha gangoverfelt, fordi at folk gikk over veien på forskjellige steder. De var så rotete til å gå der. Det var jo fordi det ikke var gangoverfelt. Og så skjer feilen da, ser jeg. For det blir ordentlig fortau, det blir gangoverfelt etter hvert. Det går mange år selvfølgelig. Og de asfalterer og ruster opp en parkeringsplass rett ved siden av fotballbanen der. Så ser jeg i avisa at det står da at det er stor ståhei fordi at en nabo har påpekt at de hadde ikke lov til å gjøre det på parkeringsplassen, for de eide det ikke selv. Så sånn skjer feil.
Fordi at systemene blir presset, ikke sant? Og hvem det, de klarer ikke å tenke helhet. Men det her jo bare en filleting, det hadde ikke noe betydning egentlig, det betyr ikke noe. Men i Norge da, og Europa og hele verden, hvis ingen klarer å tenke en hel sammenheng, og se sammenhengene og se konsekvensene, og folk flest ikke tar ansvar eller tror de ikke har noe å si, da går det galt. Det er veldig interessant det du forteller, for det jo veldig sånn, helt typisk at folk befinner seg i sånne siloer, ikke sant? At du ser ikke helheten, du ser bare de sånne froskene i brennen, du ser bare himmelen som over deg selv, ikke sant? Og i politisk sett så ser du det veldig tydelig, for eksempel i Telemark, det med når det begynner å snø og blir is om vinteren, og så har du strøing av ett budsjett, ikke sant? Og så har et annet budsjett på de, alle de som handler med brekte bein på sykehuset Telemark. Det to forskjellige budsjetter. Så, og det betyr at det mer du strør og bruker penger på strøing, desto færre pasienter får du opp i skjeen. Ikke sant? Men det to forskjellige budsjetter, så det de henger ikke sammen i det hele tatt. Det en sånn klassisk problemstilling, og det jo det, det som foregår, at de som sitter med den politiske makten blir drevet i med kortsiktige løsninger hele tiden, og som over tid ikke løser på en måte systemets problem, da, for å si det sånn. Så det, hva løsningen, eller hva muligheten for å gjøre noe med det? Og det jo å være klar over at vi mennesker, vi har tenkeskjevheter, slik at hvordan vi tenker og lager mentale modeller, den prosessen kan vi forbedre, og den kan vi forbedre systematisk, og det kan alle mennesker gjøre, og det masse forskning som viser nå hvordan den kognitive utviklingen, altså utviklingen av tenkemodenhet, da, starter når vi født selvfølgelig, og så utvikler seg videre oppover til vi forstår mer og mer. Men så stagnerer vi på et visst tidspunkt. De fleste mennesker stagnerer før de på en måte kommer til å forstå systemer av systemer. Så ta la oss diskutere fotball eller idrett, da, så ser du at alt handler om enkelt hendelser, ikke sant? Mens egentlig når du ser på fotball, så er fotball et system av systemer som virker sammen over tid. Alt fra rekruttering, hvordan du jobber med utstyrsutvikling, baner og alt det her store systemet som må kontinuerlig forbedres hele tiden for å forbedre på en måte systemets prestasjon da, i forhold til barn og unge, for eksempel. Det nytter ikke å ha en veldig god garderobevakt eller en være ekstremt god på en del av systemet. Du må jobbe med hele systemet over tid. Og det nettopp den tenkningen som vi må få mer og mer av. Og etter verktøyene der, i tillegg til selve kognitive utviklingen, å jobbe med huene våre, det å jobbe med det visuelle. Og for 40 000 år tilbake så begynte mennesker å male på vegger. Og det det vi må, for det veldig vanskelig å forstå ting uten å se det. Og det handler om samsyn, og da kommer jeg inn på det prosjektet som jeg har hatt med Obeya, som jeg oppdaget at når Toyota i Japan skulle utvikle nye biler, så satt jo ingeniørene og de forskjellige designerne og markedsapparatene i forskjellige siloer, og sendte mailer til hverandre, og det gikk jo sent. Det tok jo 5 år fra du hadde en idé til å lage en ny bil, til bilen var på en måte på markedet. Så begynte de å jobbe med Obeya, som bare et japansk navn på et stort rom. Samle alle sammen i det samme rommet, og visualisere prosessene, og visualisere problemene, og så jobbe med prinsippet med dårlig nytte og godt nytte. Altså der vi ikke får til ting, må vi fokusere på og se hvordan henger overflatebehandling med de forskjellige delene av det tekniske systemet i forhold til kvalitetskrav fra kunden, osv. Så videre. Så det er et ganske komplekst system. Så utviklet de Obeya, og gikk da fra 5 år ned til 1,5 år utviklingstid på en ny bil, og nå det nede på halvparten av det også. Og det en enorm effektiv måte å få samspill, et arkitektur samspill på tvers. Og det vi gjør nå med studiet mitt, det jo Gjesdal skal lage sin oppvekst Obeya. Felleskjøpet skal lage en Obeya for såkornprosessen i Norge. Og vi lager nå Obeya etter Obeya etter Obeya på de forskjellige områder, og vi til og med
ha en idé om å lage Obeya for, for utvikling av små kommuner, utvikling av vingårder og så videre og så videre. Slik at de, og de Obeyaene har på en måte tre sånne kallet støttesystemer da, som er egentlig veldig enkle. Det ene er jo det som jeg har kalt for siktelinje, ikke sant? Altså hvor er du, hvordan ser det ut sånn det i dag, og hvordan ønsker vi at det skal se ut om så så lang tid fremover? Altså en visjon eller et bilde av en ønsket tilstand. Det jeg kaller det siktelinje, da på en måte oppdraget. Og vegg nummer to, det er jo systemet. Hvordan ser det her systemet ut? Hvordan er flyten i systemet? Hvilke relasjoner er viktige? Hvilke relasjoner er ikke viktige? Hvilke relasjoner fungerer bra? Hvilke relasjoner fungerer dårlig? Og så videre. Slik at lage et bilde av systemet, gjerne kombinert med at du går ut og ser og snakker med folk. Og det tredje er jo da læring. Ikke sant? Hvilke områder må vi lære? Jeg har kalt det kamper eller matcher. Ikke sant? En match kan være drop-out fra skolen. Det er en stor match, men den består av mange, mange, mange læringsløyfer. Og som du involverer de forskjellige menneskene inn. Lærere, elever, de forskjellige etatene som jobber med oppvekst, de må inn i det samme rommet og jobbe med det samme og forbedre det samme systemet. Så det vi gjør nå, da, det er jo å lage eller utvikle en masse Obeyaer over hele verden, og skaffe oss kunnskap om hvordan vi bruker Obeya kombinert med systemtenkning for å løse komplekse problemer. Og da begynner vi å smake fugl, ikke sant? Og han, jeg tror det var Victor Hugo i Frankrike, han sa, ingenting er kraftigere enn i det hvis tid har kommet. Og det betyr at de må møte denne komplekse situasjonen som beveger oss i en gæren retning med enkle ting. Altså enkle ting vanlige folk kan gjøre. Og du kan tenke deg her i nabolaget mitt i landsbyen Casanova-Calcea som har 700 innbyggere, ikke sant? Det er masse som både eldre og vinprodusenter og kvinneforeninger og så videre kan gjøre for å snu dette her, ikke sant? Men det forutsetter at vi må ha et syn på menneskene, at den ressursen, sånn som veldig mange, når de ser på den Davos-gjengen og sånn, og de her superrike, så oppfatter de at vi er 8 milliarder mennesker som et problem. Vi er for mange, ikke sant? Jeg mener at 8 milliarder er ikke et problem, det er en enorm ressurs. Altså mennesker utgjør en enorm ressurs som vi kan utvikle gjennom sånne systemtenkning, jobbe med kontinuerlig forbedring, organisering. Og det jeg tror da, det er jo, ikke jeg 100% sikker på, men det er at det partisystemet som vi har er totalt utdatert. Jeg tror det er en måte at det sementerer ting sånn som det er, og folk blir sugt inn i partiet, enten det er Kristelig Folkeparti eller Høyre, eller hvor det måtte være, ikke sant? Så blir det på en måte bearbeidet inn i en struktur, et system, som egentlig de ikke er så veldig glad for selv, for å si det sånn. Og de få drittsekkene som er, og det er ikke så mange av dem, men det er noen, de har en veldig lett spill, sånn som det er i dag, at de på en måte, hva skal jeg si, de manipulerer, og det systemet er til fordel for dem, men ikke til fordel for de 99% andre. Så jeg er både pessimist og betinget optimist, for å si det sånn. Jeg mener helt klart at det er mulig å snu det her, men det forutsetter at vi etablerer en lager, en positiv pandemi. Og det betyr at du vil lage et system som på en måte kan møte det negative systemet. Og du tenker... Hvis du tenker systemet pandemi da, eller epidemi, så består den av noen elementer. Det består av virus eller bakterier, og så består det av spredere, og så er det spredingssystem, ikke sant? Og jeg tenker at den virusen som vi er i ferd med, og som vi bør lage, det er kontinuerlig forbedring og systemtenkning. Systemforståelse. Og sprederne er de gode eksemplene, Slow Food, Alexandria eller kvinneforeninger i Bø, eller hvor det måtte være, ikke sant? Som greier å jobbe helhetlig med å utvikle gode systemer. Og
Så det å på en måte skape en bevegelse blant vanlige mennesker, du veien å gå da. Og ikke, for å si at du melder deg inn I partipolitikken og sånn, liksom. Jeg tror det totalt bortkastet. For mitt utkommende da, som en gammel fyr, så det I hvert fall bortkastet. men altså bruke masse tid på å kjempe de vindmøllene der, det tror jeg bare bortkastet. Men også drive med opplæring og trening og organisering i både bedrifter og kommuner rundt omkring, det tror jeg veien å gå. Og det har jeg tenkt å bruke tiden min på så lenge jeg befinner meg oppegående og i edru tilstand, holdt jeg på å si. Ja. Men du har sagt noe om menneske, altså du snakket om I en av videoene molekyl med tre atomer, du snakket om menneskesynet og respekt for folk, og det at vi født til å lære. Og det rimer så med min, altså vi har jo naturen I oss, altså hva vi klarer fra vi blir født til vi tre år. Det jo mange paradigmeskifter. Og jeg ser, jeg har fire barn, jeg ser hvor lærevillige de og hvordan de gjør det gjennom lek, hvordan de gjør det I naturen I seg, utforske nysgjerrighet, og så se hva som skjer når de blir satt I enkelt av de systemene da, med autoritært altså styring, sitt stille, altså de blir forskremt, altså det unger blir traumatisert. Nå blir de sikkert surere på meg, de der som følger med på skoleengasjementet mitt, men jeg vet det fordi at barna forskjellige, de sensitive, og til og med en tøffing av en robust gutt kan bli helt sjokkert og bli satt tilbake og bli stoppet da, hvis han får skikkelig kjeft av en stresset lærer som skitt å tenke på. Vi alle mennesker, men jeg tenker den der, det å lære relasjonskompetanse, kommunikasjon, og så være vennlige og gode med hverandre, hjelpe til samarbeidet. Fordi både på små og store steder så sliter folk med å samarbeide I nabolaget. Og da det ikke rart det blir krig I verden, liksom. Nei, du kan si det handler jo veldig mye om hva du lærer på skolen, og skolen jo både veldig positiv selvfølgelig, med masse både dyktige lærere og elever, og det skjer veldig mye bra. Men det også sånn at det en sosialisering og en redusering av på en måte kapasiteten til å lære. Slik at det veldig mye handler om det å lære og lære, og hvordan lærte du å gå, for eksempel? Eller hvordan lærte du ditt første språk? Ja. Og vi lærte jo det. Ja, du prøvde, og så måtte du bli oppmuntret, slik at I stedet for å få kjeft, så måtte du etter hvert jobbe med å få til en mestringsfølelse, og det Deming kaller det at vi født som på en måte læringsmaskiner da. Og hvis du tenker på skolen, så skolen på sitt beste jo når du kan drive med eksperimentering, læring, jobbe med grupper, utvikle obeia, som jeg en av mine kjepphester, altså, og løse problemer. Jeg husker vi drev, jeg gikk på Bø skole for mange år tilbake, og vi lærte å lage... Jeg gikk på Norrøn linje på gymnaset, og da lagde vi språkkart. Vi reiste rundt I Bø for å se på hvor skillet gikk mellom de som hadde flat og de som hadde tjukk el. Bøelva, ikke sant? Og da fant vi at det gikk mellom to gårder oppe I Øvre Bø, ikke sant? Da gikk det skillet. Og så begynte vi å lære, og så tegnet vi språkkart. Og jeg mener det var en måte å lære på som var veldig... eksperimentell, ble involvert slik at skolen kan det også, men det må gjøres mye mer av det. Og hvis du ser på mange eksempler som sitter en eller annen elev som ikke følger med, ikke sant? Sitter og leser motorblad og gjør et eller andre ting, ikke interessert I å lære matematikk for eksempel. Og så har du I lærerkollega der, men hvordan skal vi få han til å bli Hvordan skal vi få han engasjert? Han overhovedet ikke engasjert. Han får stryka til hver eneste gang det en prøve. Ikke sant? Og så sier de han et problem. Så spørsmålet han det? Hva Nei. Han? Nei, og det viser jeg til et eksempel som jeg var borte I her for en tid tilbake, og det var jo en sånn elev. Og som var innmari interessert I å skru på motorsykler. Han var kjempeflink på å skru på motorsykler, ikke sant? Men ingenting av pedagogikken eller opplæringen var tilpasset det som han var egentlig interessert I å lære. Og hvis du tenker på hva en motorsykkel så det skruer og mutter og ting som beveger seg. Det et system. Sant?
Og det et system som må kalibreres og justeres og sånn, og det mye matematikk på en motorsykkel. Og skal du jobbe som fagarbeider eller mekaniker, så må du kunne matematikk. Eller du må ha en del matteforståelse, ikke sant? Av hvordan ting med millimeter og toleranser og alt mulig rart sånne ting. Så litt av problemet i, når vi snakker om skoleverket, at det er laget som sånne der, institusjoner som på en måte låser inn en type pedagogikk, en måte å lære på, og som veldig ekskluderende for veldig mange andre. Og det som jeg ser for meg, da, eller som jeg tror kan være veldig bra, det å gi kommunene mulighet for å kunne eksperimentere og utvikle seg i litt ulike retninger. Så Bø skole for eksempel med den der språkkartet og la oss si en energiplan for Bøgata eller whatever, ikke sant? Det her kan du engasjere studentene på. Studentene kan selv være med og være bidragsytere og påvirkere på sånne systemer. Og det krever at du får utviklet en lærerkompetanse som mye mer læringsfasilitering. Ikke sant? Altså ikke undervisning i tradisjonell forstand, det trengs det også, altså vanlig undervisning. Men undervisning, læring i form av å fasilitere læringssløyfer, altså kontinuerlig forbedring. Sånn? Da er vi tilbake til god gamle Deming med plan, do, study, act, ikke sant? Altså læringssløyfa. Vi planlegger et eller annet, ser hvordan vi har tenkt, og så gjør vi et eksperiment, prøver ut, og så studerer vi hva som faktisk skjedde, og så oppsummerer vi hva vi faktisk lærte. Ikke sant? Og disse læringssløyfene da, som jeg opplevde når jeg jobbet med det her i Hydro i gamle dager, oppdaget skift for eksempel, de vokste jo enormt. Vi har også jobbet med kontinuerlig forbedring, altså de ble engasjert seg, de kranglet og så filmene fikk, men de lærte jo utrolig mye mer om hvordan de kunne løse problemer på skiftet i forhold til styring av fabrikker, i forhold til vedlikehold, kommunikasjon med vedlikehold og så videre og så videre. Og det engasjementet der som jeg opplevde da, særlig på 90-tallet, det ga meg en enorm tro på at den måten å lære på, ved å engasjere folk i å jobbe med kontinuerlig forbedring og design og utvikling, det gjør at folk vokser noe enormt, altså. Får selvtillit og da må du, og det akkurat det som jeg tror de 1%, altså de rikeste av de rike, de ikke vil. De vil at folk skal bare være grønne konsumenter og forbrukere og stemme på partier som de er drita misfornøyde med hver fjerde år, ikke sant? Og alle vet at de partiene er styrt veldig stort av krefter som ikke representerer de vanlige menneskene, ikke sant? Fikk at det er å komme ut av det der passiviseringssystemet er veldig, veldig viktig også, gjennom å engasjere og da kommer vi veldig inn på det som jeg mener veldig knyttet til det grønne skiftet da, altså det godt riktige grønne skiftet, det demokrati. Så demokrati betyr jo folkestyre. Å engasjere menneskene med folk, og det betyr ikke at det blir sånn ideell tilstand. Demokrati jo krangling så filen i fyker, og tilbake til vikingtida hvor folk møttes på tinget, ikke sant? De kranglet i flere dager, men de ble enige om hvor grensene skulle gå, og de forskjellige rollene og sånne ting fra vikingtida i Norge da. Samme system har du hatt i et rådssystem i veldig mange land, hvor folk møtes på tinget eller i et sted, og diskuterer og krangler seg fram til å finne løsninger, ikke sant? Og jeg tror det er veien å gå da, og mye mer å utvikle demokratiske forum, møteplasser mellom mennesker, hvor man, som du var inne på Linda, lærer seg å samarbeide, lærer seg å krangle på en konstruktiv måte, ikke sant? For folk. Ja. Respekt. Altså det å lytte. Ja, unnskyld. Ja. Nei, jeg får så mange tanker. Jeg får lyst til å dele det. At jeg, når du sier Bø skole, jeg gikk et par år på Svenstad skole, altså i Nome kommune. Hadde onkel Halvor som rektor, og noe av det som var veldig bra der, det var at de hadde mange prosjekter. Og jeg tror noe av det har æren for at jeg tenker på meg selv som et prosjektmenneske.
Jeg kan ha mange prosjekter på en gang. Jeg elsker at de starter, og så slutter de en plass, for eksempel. Og da besøkte vi sånne steder som du sier. Det var folk som laget murstein på gamlemåten, for eksempel, og ofte så var det eldre personer. Så det var liksom en veldig verdifull ting å få lov å lære direkte av de før de gikk bort. Faktisk. Det er respekten for den lærdommen, den erfaringen som de eldste sitter med. I stedet for, altså, all ære til unge, det kan være mye bra med nyutdannet folk, for at de har fått kanskje den nyeste kunnskapen, men de har ikke erfaringen, som er så viktig. Altså, innsikt, kunnskap, erfaring, det er jo først når vi har erfart noe, som vi virkelig vet noe, da. Så all ære til det der på Svenska skole, for at det, sånne ting, det kan bety noe for et helt menneskeliv. Og så tenker jeg på altså gutter og jenter i skolen. Det er det jo sagt og skrevet mye om. At skolen passer bedre til jenter, for vi er forskjellige. Og så kan det i feltet da, mellom lærere og gutter i klasserommet, så kan lærerne bli irriterte, frustrerte, fordi det ser ut som de er helt uinteresserte, slappe, ikke har energi, er liksom helt ute den, eller de enkelte guttene da. Og hvis den tar den samme guttegjengen, og så gir de handling, og så gir de action. Det kan være heimkunnskap, forming, ut i skogen, det kan være noe med en drage, hva som helst som gjør at de får bruke hendene og bruke kroppen sin, så vil du se, det er et annet menneske. Og hvis du kan balansere det i konstruktiv vei da. I går så hadde jeg tre gutter her med veldig mye energi, som kanskje ikke er så interessert i å sitte stille i et klasserom. Kan jeg tenke meg? Jeg vet ikke, men jeg kan tenke meg det. Da var det en drage, noe så enkelt som en drage, som først balanserte de på et lite hustak her, og på en kant, det var litt høyt ned, og under middagen så forklarte jeg liksom at dere kan faktisk brekke nakken og bli lam, og vi snakket fint om det. Og ettermiddag så var det rett ned til sjøen, med den dragen. Og jeg etter, og fikk hentet de og fortelt at guri maler liksom, jeg skjønner at det er moro, men dere kunne sklide i sjøen her, og så videre. Men likevel da, så tok jeg sjansen med han eldste, eller to av de to eldste, at de fikk sykle et sted de ikke hadde gjort før. Med hjelm. Med ansvar. Og den mestringen han eldste mannen min da, hadde når han kom tilbake, han var så stolt. Så det, vi klarte liksom de tre hendelsene, så fikk vi liksom samlet det i en kjempebra mestring, at nå har han fått frihet og ansvar. Sant? Nå kan han sykle til skolen sin, til tross for litt skummel skolevei. Da. Så det er noe med det at vi skal ikke dømme og vurdere, for at det blir kritisk, og det bryter ned. Og da skaper vi det vi tror på, da, den illusjonen. Men hvis vi ser etter ressursene, og så snakker vi med dem. Og det er det siste som jeg fikk inspirasjon av når du snakket nå, at jeg tenker, la menneskene snakke sammen. Altså i klasserommet, når de er alle de timene på skolen, i barne- og ungdomsskole, så burde de snakke sammen. Fordi at da lærer de å tenke, og da lærer de mer om hvem de er, og de lærer av de andre. Jeg har gått på høyskolen i veldig mange år, og noe av det så sitter vi da i klasserommet og er mer eller mindre imponert over de som kommer og foreleser. Noen er veldig flinke, og noen er helt motsatt. Det er litt svart-hvit. Så har jeg vært 7 år som jeg studerte på Norsk Gestaltinstitutt. Vi satt alltid i sirkel. Læreren forklarte teorien, og så gjorde vi det i praksis. Vi snakket veldig mye med hverandre, og da lærte vi så mye også av erfaringen de andre i klassen hadde. Og det ble jo så interessant. Så etter de vanvittig heavy øktene, som var liksom fra tidlig til sent på kvelden, så hadde jeg masse energi når jeg kom hjem, etter 4-5 sånne dager på samling. Mens etter en liten dag på høyskolen i Bergen, studerte vold og traumer et par år der for eksempel, så det var jo et trasig tema da, det er jo en faktor av det, men likevel, jeg var helt ødelagt når jeg kom hjem da 3:30. For da hadde de sittet der og bare fått dette her inn. Og veldig ofte satt jeg med spørsmål, jeg satt med ting jeg ikke var enig i, og så videre. Og når jeg da av og til stilte spørsmål, så var det ikke greit da. For at vi skulle tenke inni den lille firkanten.
Ja, du må svare det som står i boka, holdt jeg på å si. Og det er jo en, ja. Det er jo en veldig... det finnes en brasiliansk pedagog som du døde for en del år tilbake, men Paulo Freire, han skrev en bok som heter Undertryktes pedagogikk. Som er veldig en fantastisk bok, som handler veldig om akkurat det du sier, altså. At du kommer på skolen, og så du på en måte som tom, han kalte det sparekasseprinsippet, altså bank. Og så skal læreren fylle deg med kunnskap, ikke sant? Akkurat som det tom, og så blir det fylt opp med kunnskap. Så den kunnskapen er da det som står i bøkene, og som den riktige kunnskapen. Og det Paulo Freire skriver, at det på en måte at læring starter med å fjerne undertrykkelse fra skolen. For det er en måte å ydmyke eleven på. Du kan ingenting, jeg kan alt, jeg skal fylle deg med kunnskap. Og det er jo ikke sånn, skolen, den norske skolen er jo ikke så gæren, men den har mye av det fremdeles. Og det mest Deming som jeg var inne på i sted, skriver at det handler veldig mye om å gjenskape gleden ved å lære. Sånn som du nevnte nå i forhold til guttungen din, ikke sant? Så det var akkurat det han hadde, det er gleden ved å utfordre og lære noe, og kom tilbake med mye energi og livsgnist, da. Og det er jo nettopp det som handler veldig mye om for eksempel gutter i skolen, da, at det er så mye teoripugging, at de mange dropper ut av det, finnes mye statistikk på det. Sånn? Og nå snakker vi om, nå skal vi ha mer praktisk tilnærming til læring. Sånn. Det er jo bra, men det er klart, vi må jo tenke på skolen som et sted hvor ikke bare vi lærer, men hvor vi lærer å lære. Og jeg vet ikke om du har lest den boka, Den femte disiplinen av Peter Senge, han sier at det egentlig handler om å lære sammen. Så jeg noterte på et ark her med sitat fra Einstein, som jeg bruker veldig ofte, Albert Einstein. Han har sagt utrolig mye bra, men han sier jo blant annet et sted hvor jeg siterte i den artikkelen som du viste til, om det grå skiftet, at i høyskole og akademisk utdanning så handler det ikke om å lære masse fakta, men det handler om å lære å bruke huet, ikke sant? Lære å lære. Og det er jo nettopp det handler om, at det er en type pedagogikk som står, jeg skal fylle deg med kunnskap, det er jeg som kan, du kan ingenting, og det andre er, jeg skal hjelpe deg å lære. Jeg skal lære deg å lære, og jeg skal lære deg å lære sammen med andre elever og andre mennesker rundt deg. Da. Så der ligger veldig mye av en sånn kjerneutfordring som jeg vet du har vært opptatt av. Ja. Det er fantastisk. Du Bjarne, jeg har allerede nå veldig lyst til å snakke mer med deg, for jeg får så, ja, når du snakker da, så det, jeg blir full av energi. Altså det er jo det som gjør når man har, og jeg tenker, hva er det jeg gjør? Jo, jeg er veldig interessert i å lære, i å forstå. Og bare det gjør jo livet verdt å mene, for jeg vet jeg kommer jo ikke til å rekke å lære alt jeg kunne, selv om jeg jobber med det hver eneste dag, og er veldig privilegiert på det. Så det er så viktig det å ha det inspirasjon, altså være inspirert, være engasjert. Men da alle har jo noe de er interessert i, så vi må få lov å liksom utvikle det, for det er kanskje det som er vår livsoppgave da. Hva er det som er din, eller har vært din livsoppgave, hvis du skal runde litt av med det, og hva du brenner for? Ja, nei, jeg var litt inn på det i sted, at jeg skrev en sånn A3, personlig A3, for en del år tilbake. Så en A3 er jo bare en A3. Du ser nå tilstand, ønsket tilstand, og så hvordan du har tenkt å komme dit. Og der satte jeg opp et mål i den A3-en, og det var å skape en epidemisk spredning av lærende ledelse. Og en epidemi er noe som skjer av seg selv, ikke sant? Og så begynte jeg å tenke på den A3-en, altså da må jeg jobbe med et system for å få til en sånn epidemi. Og det systemet må ha to vesentlige faktorer. Det ene er en positiv virus, og det andre er spredere.
Og da fant jeg at lagde jeg to nye A3-er. En A3 som handlet om virus, læringsvirus i gåseøynene da. Og den andre handlet om spredere. Og da fant jeg at virusen, det var gode eksempler. Altså bedrifter og kommuner og organisasjoner som har fått det til. Så jeg begynte å se hvem det som får det til, og jeg var på Toyota i Bergen, og jeg var på Gjesdal kommune, og jeg har vært i Dyreparken, og jeg har vært mange steder rundt. Og vært mentor og rådgiver for sånne virksomheter som virkelig har fått det til, med gode lærebedrifter. Så det virusen. Og hva da sprederne? Jo, det studentene. Så jeg har hatt tre kurs på Høgskolen i Bergen med flere hundre studenter. Og de har tatt med seg den virusen inn i sine kommuner og i sine bedrifter. Og så spredde den videre. Og det betyr at den virusen, det står ikke mitt navn på den. Men jeg vet at jeg har vært med og satt fingeravtrykk på det sylteglasset, for å si det sånn. Jeg vet at jeg har vært med å påvirke mange kommuner og bedrifter i positiv retning ved å jobbe med lærende ledelse. Da. For den, når du først har lært det, ikke sant? Når du har lært å lære, så kan du ikke avlære å lære. Du kan ikke bli, liksom, du kan ikke gå tilbake. Du må bare gå fremover. Så den kunnskapen du har da, den vil alltid bli på en måte en sånn selvforsterkende prosess. Da. Så det er mitt livsprosjekt, det er å lage en epidemisk spredning av god og lærende ledelse. Og så får vi se hvor langt vi greier å komme på det. Og det, selvfølgelig så kan ikke jeg alene, liksom det, og det er derfor jeg jobber veldig med å bygge nettverk med andre flinke folk, og gjerne folk som kan ting jeg ikke kan selv. Så det blir helt utfordrende jeg ikke kan. Så fint. Det har vært så lærerikt og spennende å snakke med deg, og da oppfordrer jeg alle som ser den videoen til å dele det med de som burde vite mer om dette her, i kommunene sine, i skolen, i helse, i bedriften sin. Altså en sånn video, det er det som er så fint, at man kan dele en sånn video der vi snakker sammen helt vanlig, helt ekte og autentisk, og da skjønner folk at dette er jo sant, dette stemmer. Det er ikke noe som vi later som eller noe, liksom. Du er så ekte og autentisk og avslappet. Det er ikke noe sånn push at du har liksom noe du skal selge. Du vil hjelpe, liksom. Du vil at folk skal lære og lære. Det som er viktig. Så tusen, tusen takk for at du ville stille opp, Bjarne. Og så håper jeg vi kan snakke senere en annen gang. Det kan vi sikkert. Selv takk.